Look at my moves, Marcus. Oriana. Hello, my. I'm super. Hit that, Mike. Super Alex. Fast. Oh shit, de er her! Jævla! De var allihopa i den busken, vet noen nære jeg var? Ja, var det der oppe da? Bullseye. Og silver, and gold. Bare gull. Vi er fra Sverige, by the way. Vi er med i gull. Gull, det gjør du gjerne. Ja! Woo! Den er basically også gull. Alex, det nødde... Hva glad jeg ble! Alex, du skulle sagt lusjen bare for du vet hvor jævn blir. Ja, lusjen, gull! Den vet som bronze 3. Morgana. Lusjen, og Morgana! Nei, men faktisk, silver 5. Vi er med brons. Warwick og Lucian. Men hva var det jeg så? Oi, reelle silver. Silver 4. Nei, gjør silver 3, fuck Relia. Nei, men altså, Relia er rett så mye bedre enn deg, bare som vet. Så du kan tåle kjeften. Buhu, Jimmy, buhu. Hvorfor har jeg ranken deg? Hør du, Alex? Om noe er bullshit, så er det det. Vet om man vinner 4 games og en noob, da kommer man i silver 3. Men om du vinner 4 games og inte heter Anton, da kommer du i silver 5. Nei. Ingen av oss har flash på bot lane, inte Lucian heller. Hej Marcus. Hej. Jag håller på att säga att du heter Morgana. Hej Morgana. Ja, men hun kom i lane samtidig, så... Vi er her bare, så må du gjøre hei! What? Helvet! Alex? Jeg kan trekke et jobb på botlane for videre. Jeg bare kjøpte Lucian, han kjøpte Bave Sword. Snopp! Hjelp meg her! En ult legger man der. Så jeg vet jo både killsen der, men... Det er helt lugnt. Det er ikke nice. Hva? Roligt. Ja, de er. Både jeg og Jukka har börjat plukke opp habiten av at Terrasa da, han kommer gå for å ta neste minion. Ah! Ok, han gikk en prompt. Ja, skal han ikke få denne minion? Vanlig skrik, Jimmy. Men Jimmy har nå en annen ult, han har en ult på meg. Kom, nå kjører vi. Kogma vi har. Jukka, please, var ikke vår frontline. Jukka var ikke vår frontline. Hva faen? Ah, just det, de har en sånn også. You what? Lykkes! Tror du at han kan out-ult saker meg? Fan, det er... Vi må faen bare forvendre piler for deg som rødhål! Lykkes, du har vært jettedød! Nei. Jeg visker hin... Døde deg selv, hva? Jeg hinner ikke. Fabin. Seik. Jeg er mye, jeg gikk inn. I early fed myself badly, jo. Jo, takk. Takk så mycket. Samma det, Emi. Ja. Thanks a lot, friend. Ja. Friend. Brons 2! Oh! Mina brons 4 till brons 2, vad är detta? Jaks. Detta är, vi vann. Vi vann mycket. Jag gillar att spela med fett. Vi är inte brons 4 längre. Woo! High five, allihopa. High five. Special. Sluta, vänta, det var fel.